Velkommen til vår nye programserie om bønn. Og vi gleder oss til å være sammen med deg. Bønn er jo den største ressurs som vi har. Og fantastiske muligheter til å bane vei for Guds velsignelser og frelse. Så disse 10 programmene som vi skal ha nå fremover, så vil vi dele av erfaringer, og at vi alle kan få lov til å bli oppbygget. Og Birger, hva er det som ligger først på ditt hjerte? Kanskje vi skal dele litt hva vi skal ha fremover, kanskje? Ja, vi ønsker, altså bønn er jo et fantastisk stort tema. Ja. Så vi kommer til å dele om ulike sider ved bønn. Og i kveld, første programmet, så skal vi snakke om hva er bønn. Ja. Ja. Og da ønsker jeg egentlig bare å lage en litt enkel definisjon på hva bønn er. Mm. Jeg tror når vi begynner å prate om bønn, så kan mange få kjenne på veldig mange ting. Dårlig samvittighet, jeg ber ikke nok, jeg ber ikke godt nok, hører Gud og så videre. Så jeg tror kanskje at vi kan få svare på og veilede en del av disse spørsmålene som folk tenker på. For bønn er et fantastisk privilegie. Ja. Ja. Og Bibelen gir oss veldig mange gode svar. Derfor så tror jeg at vi kommer til å få en spennende programmer som kommer til å være til oppbyggelse og trøst og hjelp. Og jeg kjente på det at dette kan bli en bønneskole som kan at mennesker får komme inn og kjenne på kraften i bønn og bønnelivet. Ja. Så når vi snakker om hva er bønn, Kjell, så vil jeg jo si at bønn er fellesskap med Gud. Ja, det er jo riktig. Men jeg synes det er så viktig det du kom inn på her. For det er mange som kjenner seg fordømt. Og jeg ber, som du sier, ber ikke nok. Men dette er jo en... Alle som er åpne, så er vi i en utvikling. Det finnes ingen av oss som er spesialister. Jo, en, den hellige ånd. Og han er til å hjelpe. Så derfor, som du sier, at det kan bli et program hvor vi kan være med å få gå videre og se disse enorme ressurser og muligheter vi har. Ja. Og Bibelen er full av bønnens menn. Ja. Undervisning om bønn i Nytestamentet og i Gamle Testamentet. Davids sitt liv. Salmen er proppfull av bønn og innvielse og klagesang og jubelrop. Så det er et enormt spekter som vi kan få lov til å hente ut inspirasjon og hjelp ifra. Absolutt. Og når vi har lest litt vekkelseshistorie, så ser vi at alle Guds menn og kvinner, de var bønnens menn og kvinner. Men de hadde begynt på et stadium, og så har de gått videre. Det er noen som tror at noen har et spesielt kall til å be, med takk og lov for at den velsignelsen og kallet ligger til oss alle, men det er da utviklingen i dette. Ja, og så er bønn et kall til alle kristne. Gud kaller oss alle sammen til fellesskap. Ja. Og det er et vers som jeg elsker, Kjell, og det står i 1. Korinterbrev kapittel 1, vers 9. Ja. Og der står det, Gud er trofast. Ja. Han som kalte oss til samfunn med sin sønn, Jesus Kristus. Og dette er jo ikke først og fremst et intellektuelt fellesskap, men det er et fellesskap i ånden. Så når vi snakker om bønn, så er det jo bønn en toveis kommunikasjon på et åndelig plan med far i himmelen. Det er sikkert. Og dette med et åndelig fellesskap, den hellige ånd er jo en person. Og når du har tatt imot Jesus og er født på ny, så kommer det jo en hellige ånd og blir født inn i vår ånd. Og nettopp det mest dyrebare i våre liv, i mitt liv, er nettopp dette med tid sammen med Gud og fellesskap med han. At han kan tale til meg, og at jeg kan få lov til å dele hjertet mitt med han. Det er en side av bønn, men det er det mest dyrebare som er. Ja. Vi skal se litt på dette. Jeg husker da jeg vokste opp, Kjell, så på bønnemøter og sånn, så var det jo sånn, og så sa de jo ofte i møtene da, kan ikke du Olsen lede i bønn? Ja. Så da trodde det var rene konkurransen, vet du, at nå var det Olsen som ledet i bønn. Den er god. Ja. Men jeg, når jeg var nyfrelst, så hadde jeg en annen innstilling på dette, fordi at det var noen som ba, og de ba så fint og så lenge, så det var nesten rundt hele jorda, så tenkte jeg kommer aldri til å bli så flink til å be, tenkte jeg. Jeg husker enda en gang, jeg har vært pastor i mange år, så er det mange som på en måte kjenner, spesielt nyfrelste, som sitter og hører på de her flotte bønnene da, som bes. Det er ikke noe feil med det, men man kan jo kjenne på at sånn klarer ikke jeg å be. Og så husker jeg Gud ga meg et bilde, det var kanskje litt dramatisk, men jeg fikk se at mange av de bønnene som ble bedt var rene nyttårsrakettene. Folk sto og kikket på disse bønnene, wow, fantastisk, så vakre.
Og så flotte. Også, men så var det egentlig bare, holdt jeg på å si, for syns skyld. De gjorde jo ingenting. Det var egentlig bare sløseri med ressurser. Men så sa han at bønnene skal være som skuddraketter. Sånne varmtsøkende raketter. Normalt. Yes, og de er ladet med noe, nemlig kraft og dynamitt. Yes. Og dette ønsker vi å se litt på, Kjell, for det som våre bønner er ladet med, det er ikke først og fremst de vakre, flotte ordene. Nei. Det er ikke feil med flotte ord, men det er ikke derfor han hører oss. Men det er løftende Guds ord i vår munn når vi taler, proklamerer og ber ut. Mm. Der ligger kraften. Når du sier dette, så er det jo interessant at de største og mest dyrebare løfter som vi finner i Bibelen, er tilknyttet bønn. Mm. Og nettopp å begynne å tro og meditere på dette, så øker resultatene også. Altså, vi får bønnesvar. Gud er jo en god Gud, og han er en god far, og han elsker de barna sine bønnesvar. Mm. Så dette er spennende. Ja. Og så er det en verden som du kan ikke be for mye. Jeg vet ikke om jeg har hørt om noen som har bedt for mye. Har du gjort det? Nei, aldri. Er det mulig å be for mye? Ja, jeg har hørt om en som heter Praying Hyde som satt opp teltet. Han var ikke for mye han heller, men vet du, han begynte og at det var noen som kom til teltet som han slo opp, og så økte det på, så vekkelsen brøt igjennom. Ja, og det var det en som sa sånn at han ba aldri mer enn 5 minutter. Ja. Men så sa han, men det går aldri mer enn 5 minutter mellom hver gang jeg ber. Ja. Så jeg tror det var Smikt Wigglesworth, eller en av disse trosheltene våre, da, som har gått foran. Men det viser også at bønn er en livsstil. Ja. Og jeg tenkte bare, vi kommer jo inn på disse heltene i Bibelen også, men David, han var en mann som fikk gå gjennom stormer og prøvelser og seire og de store høydene og de dype dalene. Yes. Og til slutt, men David var en mann som søkte Gud i alle ting. Var en mann etter Guds hjerte, som det står. Ja. Ja. Og så beskriver han i Salme 109 egentlig en vanskelig periode med mye prøvelse. Og så sier han, men så ender han da i vers 4, så sier han, men jeg, sier han, jeg er bare bønn. Ja, det står det, jeg er bare bønn. Så Davids sitt liv var et liv med Gud. I bønn og innvielse, i lovprisning, i klagesang. Han levde liksom med hjertet på utsida. Han var en sånn type. Og derfor så står det jo at David er en mann etter Guds hjerte. Og målsettingen som vi har også for disse programmene er at vi kan hjelpe hverandre videre. Mm. Og det har jo litt med tid å gjøre da. Skal man ha fellesskap, så må man jo ha tid. Ja. Og det kan utvikle seg. Og gjennom det så vil du finne mange ting som er dyrebart. Og ikke bare det, men du vil være med å løfte opp andre. Og også nasjoner faktisk vil du gå inn i og be for. Så det er jo enorme muligheter og store ressurser som ligger i dette i forbønn. Og her ligger løsningen og svaret for Norge. Ja. Og for hver enkelt person. Og hvis vi vil ha vekkelse i menigheten, så ligger det der. Ja. Og i våre egne liv, det begynner jo hos oss selv. Ønsker vi forandring på noe, så er det her. Ja. Vi kan klage på politikere, men det hjelper så lite. Ja. Men det som hjelper, det er å be. Det er sant. Og Jesus sier jo det, be, og dere skal få. Ja, og det skal vi lese nå. Ja, da er vi jo, det er jo akkurat er på, kornet da. Ja, men du, hvis vi går til Matteus 7. Ja. Jeg synes jo det er fantastisk enkelt. Jesus er jo vårt fremste forbilde når det gjelder bønn. Egentlig når det gjelder alle ting. Mm. Når det gjelder forkynnelse, når det gjelder måten han møtte mennesker på, når det gjelder livsstilen hans, og hans bønneliv er så fascinerende. Så det å lese evangeliene, det å studere Jesus, hvordan han brukte tiden sin, hvordan han møtte mennesker, hans kraft, altså hele hans liv er så inspirerende på alle vis og er vårt forbilde. Ja. Og vi er kalt til å følge hans fotspor i hans eksempel. Yes. Og Jesu undervisning begynner om dette, det begynner kapittel tidligere for bergprekene, men vi begynner i Matteus 7. Mm. Matteus 7, 7, det er jo lett å huske. 7, 7. Mm. Ja. Og der står det, be, så skal du få. Ja. Det kan ikke bli enklere enn det. Det er rett på sak. Ja. Tenk om vi tror det. Vi kan, de fleste av oss kristne, vi kan dette utenatt. Hvis Jesus hadde vært en teolog, så hadde han ikke skrevet det sånn. Nei. For da hadde han skrevet det voldsomt, så ingen skjønte det. Enkelt og rett på sak. Ja. Be, og så skal du få. Og så sier han, let, skal du finne. Ja. Og så sier han, bank på,
så skal det lukkes opp. Ja. Og det minner meg, det kommer fra barnebarna mine, som kom egentlig på onsdagen, og det var liv til å begynne med. Og vet du, til å begynne med, når de kjørte inn dette, så ville de ha vafler og is og sånn. Ja. Og de ba litt om det. Men til slutt så bare kom de, og vaflene og isen og alt var der, ja. Fordi at de hadde bedt seg igjennom. Stemmer det. For bestemor vi visste hva de trengte. Ja. Fantastisk. Men bare det verset her, er det enkelt, samtidig så ligger det noen dybder her, Kjell. Ja. Fordi at vi kan be på avstand. Ja. Vi kan, og det er den der vi kommer fram for Gud med våre behov. Mm. Han hører oss, og vi kan få utøse vår hjerte. Mm. Dette med å lete, det å søke, det å virkelig på en måte være på lengsel etter noe mer. Mm. Og det kan du også gjøre på avstand. Men så kommer du til det å banke på. Ja. Det kan du ikke gjøre på avstand. Neida, da må du nær vi. Ja. Så Gud, han kaller oss ifra periferien, og der det handler om meg og mitt og meisen, til å begynne å søke, til vi har kommet helt inn til Guds hjerte. Ja, det er viktig. Ja. Og du nevnte, i den gamle pakt, så bodde jo Gud i tabernaklet og i tempelet. Mm. Men tenk, nå bor han i oss, ja. Så vi kan be uavlatelig, vi kan be hvor som helst, og ikke i et, mange tror at de må i en kirke for å be. Ja. Det er jo flott å be der, for mitt hus skal jo være et bønnens hus. Mm. Og nå er vårt tempel, altså vår kropp, et bønnens hus for Herren, ja. Som han ønsker å bruke mer og mer. Og så var det en som sa at hendene mine, det er kirkespirene, ja. Så de må jo opp. Ja. men det står jo også det, en formaning til oss menn. Ja. Men, løft hellige hender. Ja. Ja. Ikke nesa ned, nei. Men hendene opp. Ja. Ja. Du, det her blir bra program, Kjell. Ja, det bønn virker det. Bønn er kraftige saker. Ja, det er når vi begynner flott. Å snakke om det, vet du, så virker nåden som bønn som begynner å virke. Ja. Men så sier han videre her, når han har sagt den undervisningen, så sier han, for hver den som ber, han får. Ja. Og den som leter, han finner. Ja. Og den som banker på, skal det bli lukket opp for. Det står ikke kanskje, men skal det bli lukket opp for. Og så kommer han med dette nydelige her. Er det et menneske blant dere som vil gi sønnen en stein når han ber om brød? Ja. Eller gi ham en orm når han ber om en fisk? Når dere som er onde vet å gi deres barn gode gaver, hvor mye mer skal dere da deres far i himmelen gi gode gaver til dem som ber ham? Og dette er altså, hvilken motivasjon å forstå dette, at Gud er en god Gud. Ja. Gud er en god pappa. Og når vi kommer til han og ber om brød, så får vi ikke en stein. Nei. Men den som ber, han får. Og den som kommer frem for Gud, han kommer frem for Gud til en god Gud som ønsker å gi oss gode gaver, som vil velsigne, som vil oppmuntre, som vil trøste, og som vil føre oss videre, for Gud vil ha oss videre. Ja. Hver enkelt av oss. Ikke videre, men videre. Ja. Ja, men det er det som er i Guds hjerte. Ja. Og nettopp dette som du også da leser slutt, bank på. Altså, vi møter ting som er lukket. Lukkete sinn er det mye av. Noe gjelder familien vår, naboene våre. Men det er en kjærlighetens bakholdsangrep. Mm. Bønn. Ja. Tenk at ingen kan hindre oss i det. Og begynne å banke på sinnet og tankene, så mange ganger så ser man, wow, etter tid, noen ganger dette år, så er det mennesker som åpner seg og blir frelst. Ja. Ja. Men hva er bønn, Kjell? Jo, det er fellesskap med Gud. Ja. Og vi uttrykker vårt hjerte innenfor Gud med ord. Og vi formulerer oss. Og bønn er så enkelt at barn klarer det, og barn gjør det. Ja. Og så er det likevel sånne dybder at du klarer aldri å bli fullt utlært. Nei. Det er helt klart. Jeg er jo sykepleier, og da hadde vi en lærer på sykepleierskolen. Han sa det at hvis du tror du er ferdig utlært, sa han, da er du ikke utlært, men du er ferdig. Ja. Og sånn er det litt i dette. Jeg tror du møter de bønnens mennesker som vi kjenner, som vi har fått lære å kjenne, de som opplever har kommet langt dette med bønn, de er de mest ydmyke og mest, hva skal jeg si, for noe forsiktige med å si at vi har grepet det. Ja. For de forstår at her er så mye mer. Men jeg tror den hellige ånd virker på den måten at det større dybder du får i Gud, dess mer ydmyk blir du, for du ser alt der og nåde. Tenk at jeg får lov til å be. Tenk at jeg får lov til å tjene deg. Du blir så takknemlig. Og det er så viktig. Og det du leste i slutten også igjen, altså, Birger, altså når, om dette, han som er en god far, skulle ikke han gi gode gaver til den som ber ham?
Og det å lære seg å be konkret, så får vi konkrete svar. Stemmer. Mange ganger så ber vi så generelle bønner, og vi vet aldri når vi får bønnesvar. Nei. Men konkret, og Gud svarer oss. Stemmer det. Yes. Ja. Men så går vi litt videre og ser på dette i kapittel 5. Så underviser Jesus om enda en side ved bønnen som er så viktig, og som jeg ønsker vi skal bare se litt på fra kapittel 6, og fra vers 5. Ja. Så sier han, og når dere ber, vær ikke som hyklerne. De vil gjerne stå i synagogene og på gategjørnet og be, for å vise seg for folk. Sannelig sier dere, de har alt fått sin lønn. Altså, hvis man ber for å imponere mennesker, eller vise dem at man er åndelig, eller på en måte at man lever ut sitt lønnkammerliv i det offentlige, så har vi allerede fått vår lønn. Men så sier han, men du, når du ber, gå inn i lønnkammeret ditt, og lukk din dør. Så Gud har tro for at du skal ha en egen dør, som du kan lukke til omverdenen, sånn at du får tid alene. Og så sier han, og be til din far som er i lønndom. Lønndom? Du som er over 100. Ja, i det skjulte. Ja. Og din far som ser i lønndom, i det skjulte, skal lønne deg eller belønne deg åpenlyst. I det åpenbare. Men her er Jesus konkret, praktisk, hvordan vi skal legge an bønnelivet vårt. Ja. Ja, når du ber, når jeg ber. Ja. Når du, Birger, ber. Da skal du gå inn i bønnerommet ditt. Ja. Ja. Du må finne et sted hvor du og Herren kan være alene. Og så skal du ta vekk alle tipptappene dine, og mobilen din får du ikke lov til å ha inn der, Birger. Nei, de er borte. Da må du i hvert fall ha på flymodus. Og så skal du lukke døra fra all støy. Stemmer. Ja, så du begynner kan komme i stillhet. Og så skal du be til en som er veldig glad i deg, din far. Ja. Ja. Og så sier han videre, din far som ser deg da, Birger, han skal svare deg og belønne deg, for du tar tid sammen med ham og fordi, tror. Fordi om du gjemmer deg fra omverdenen, så ser Gud deg. Ja. Du kan ikke gjemme deg for Gud. Men lønnkammeret er lønningskammeret. Ja. Dette er det viktigste arbeidsstedet på jorda, og der vi har mest fristelser til å gjøre andre ting enn å være sammen med andre. Ja, for da tenker du på blomster og alt mulig ting. Til og med jeg kan begynne å tenke på blomster der. Ja, det tenker jeg jo aldri på til vanligvis. Nei, men når du skal be, da kommer det. Kommer det. Og kanskje det at du har ikke betalt regninga di, eller det dukker opp så mange ting før. Ja, du skal sende en mail eller ringe til. Men det som er litt greia her, jeg tror dette er en litt disiplinsak, at vi bestemmer oss og lukker døra, og vi lærer oss. For bønn, vi kommer jo inn på det i neste program, dette med å lære oss å be. Ja. Vi trenger å bli opplært av den hellige ånd, men også av mennesker som har gått foran, og det også kunne få lære mennesker som har opparbeidet seg et liv med Gud i bønn. Ja. Det er en filmkjell, jeg vet ikke om du har sett den, som heter War Room. Nei. Den må du se, og den må dere se, War Room. Det er en fantastisk film om en bønnedame som stod i mange tøffe situasjoner i livet, og så har hun et hus, og inni det lille rommet der har hun mange sånne bønnelapper, og der kjempet hun sin kamp, og vant mange seire. Ja. For det, jeg må bare si det, Kjell, at noe av det mest fantastiske med bønn, det er bønnesvar. Ja da. Og det finner jo, Jesus sier jo det, når du nevner det, det er i Johannes 16, hittentil har du ikke bedt i mitt navn, men nå kan vi be hans navn, og han vil gi oss det vi ber om, for at vår glede skal være fullkommen. Amen. Fantastisk. Ja. Men dette med dette ordet her er jeg ofte i, egentlig, for min egen del, og for menigheten også, altså nettopp dette å ha stillhet. Mm. For det som er at lønnkammeret er det gode sted for stillhet. Lønnkammeret er også det gode sted for fellesskap. Ja. Lønnkammeret er også det gode stedet for at du kan få lov til å ta imot lønnspålegg. Ja. Altså, han svarer oss. Og så er det et godt sted hvor vi kan få lov til, i vanskelige situasjoner, i gode situasjoner, så har vi vi er der i alle situasjoner. For meg så er jo lønnkammer også der jeg merker at når vi lukker døra og stenger, så tar det litt tid før du finner roen og faller til ro innenfor Guds åsyn. Sjelen vår blir også bombardert med nyheter, med bekymringer, med tanker, med press, mange ting som kan ligge der og være som en sånn
sånne støyelementer. Mm. Og når vi får lagt det av oss i lønnkammeret, og Gud kan få tak i oss, og vi kan få kjenne at der faller min sjel til ro, og Gud kan begynne å tale, for det at mor Teresa, hun sa det at bønn, det begynner med å lytte. Ja. All bønn begynner med å lytte. Derfor er det nettopp dette med, altså du kan jo, jeg opplever mange ganger at det er veldig godt å gå og be, og når jeg kjører bil, så vil jeg ikke ha radio på, og når jeg er alene, så får jeg jo lov til nettopp da å bruke tiden min sammen med Herren, men det er ingenting som kan erstatte det når jeg er avsides, altså jeg må bare disiplin, at det med Herren å kjenne hans nærhet og godhet, Og da er det at han fornyer og forfrisker og hjelper oss. Mm. Ja. Det er jo et utrolig velsignelse. Og så sier han, når dere ber, skal dere ikke ramse opp mange ord? Nei. Sånn som hedningen gjør. Nei. Som tror de blir bønnhørt når de bruker mange ord. Så vi trenger jo egentlig ikke bruke tid på å forklare Gud problemet våre. Nei, han vet om det. For av og til er det noen som har behov for å beskrive. Klart, Gud hører jo dette. Ja. Og han er tålmodig. Han er mer tålmodig enn oss. Ja, jeg sa det ikke, i hvert fall ikke jeg har vært der. Jeg tror ikke du hadde vært der heller, hvis de ikke hadde vært tålmodig. Nei, så det er ikke på grunn av våre flotte ord eller Nei. Formuleringer. Nei. Men Gud kjenner hjertet, og han søker fellesskapet. Ja. Så om vi bruker ord som er feil, så ser Gud forbi det. Ja, ja, ja. Det er så godt. Men vi er jo mennesker, og vi hører på den og den, så wow, det var flott bønn. Ja. Den må Gud høre. Ja. Ofte så forkynner Kjell, så vil jeg at, og du må be. Ja. Ikke sant? Gud hører når du ber. Ja. Og så sier jeg, man hører når du ber også. Ja, han gjør det. Like mye. For det har med hjertene våre, ja. Og så er det noen som kan bare be en setning, det er bare, åh, det er så bra. Ja. Og så er det noen da, som eksempel, i hvert fall på offentlige møter, som drar det så langt ut, så de tenker, ja, du må prøve å få slutte nå. Ja. Så det er å lære seg åndelig takt og tone, men når du lønnkammer ditt, kan du holde på i timer. Ja. Ja. Så det er den siden av saken. Men det er jo en reise i bønn, ja, for oss alle. Og det er en utvikling for oss alle også. Ja. Og det er dybder og bredder og høyde og lengde i bønnen som er for oss alle. Og mer å innta når det gjelder disse tingene. Og jeg tror at vi gjør det veldig enkelt. For det første, vi må sette av tid. Ja. Sette av tid hver dag. Ja. Og så si til Gud, lær meg å be. Ja. Herre, lær meg å be. Ja. Lese Guds ord og la bønnene dine få lov til å bare bli enkle og naturlig, sånn som du er naturlig for deg, ja, og samtale med Gud. Ja. Og så når du tar et steg, så vil Gud hjelpe oss med neste steg. Ja. Og så får vi kjenne at bønn er utrolig spennende, en spennende verden. Ja, fordi at også når du er der, da, så plutselig så dukker det opp et navn. Ja. Ja, da vet vi det. Oi. Du har jo gjennom disse årene han har vært og har bedt, så har du jo en bønneliste, ikke sant? Som ligger i hjertet ditt. Men så kommer det noe nye, og da forstår du at nå trenger de hjelp. Ja. Og tenk at vi kan komme hverandre til hjelp i bønn, og styrke hverandre. Ja. Fantastisk. Vi slipper engler og en hellig ånd på mennesker ved at vi ber for dem. Og jeg synes dette er noe av det nydelige, og de spurte jo mor Teresa hva bønn er. Hun, ja. Så sier hun at jo, bønn, det å utvide mitt hjerte, sier hun. Ja. Så jeg får mer plass til Jesus. Ja, men det var en nydelig sak. Ja. For det er det ligger på, ja, nettopp. Det er Jesus. Ja. Og tilbe han også, og prise han, det er så viktig. Så hva er bønn? Jo, det er fellesskap med Jesus. Ja. Og så er det jo så mange bønn, har så mange ulike aspekter som vi skal se på disse programmene. Ja. Vi får jo bare sett på en liten del av det. Ja. For her er det en verden som vi kunne holde på i lange tider. Ja. Men bønn er et privilegie. Bønn er fantastiske muligheter som åpner himmelen for oss. Det er det. Tiden går, Birger. Og det vi håper med dette programmet her også, at du får lyst til å ta enda mer tid. Les dette, de skriftstedene, enkle, begynn å meditere på det. Og han elsker å svare deg, han er glad i deg, så den som ber han får. Og så gleder vi oss til å møte deg i det neste programmet. Ha en god dag da, eller kveld.